Yes, så velkommen til webinar med Adventures with Agile Norge. Jeg er Jon Inge Hervik, og jeg jobber som en Enterprise Agile Coach. Så det betyr at fasilitering, det er noe som jeg bruker mye tid på, og som er veldig viktig for meg å gjøre. Adventures with Agile, vi gjør arbeidslivet bedre. Og det betyr også at vi bruker en del fasilitering for å få disse tingene til. Vi bruker det i workshops, vi bruker det i tilpasset og sertifiserte kurs, og så bruker vi lederutvikling og teamcoaching. Så fasilitering er noe som opptar oss veldig mye, og som vi bruker ganske mye tid på. I dag så skal vi jo snakke om fasilitering, og hensikten for oss med dette webinaret, det er at flere kjenner viktigheten av fasilitering, og at dere blir bedre på å være fasilitator. Så det er vår hensikt med dette webinaret. Og det vi ønsker vi skal få ut av dette webinaret, det er at dere skal ha muligheten til å kunne forklare hvorfor er fasilitering viktig. Og så skal dere kunne ta i bruk noen tips i egen fasilitering. Og så håper vi jo at det oppleves litt gøy, og at dere får litt inspirasjon i tillegg i dette her. Så, som jeg nevnte tidligere, så er jo dette et webinar som blir tatt opp, og det er da de som snakker som kommer på det opptaket. Det er lov å stille spørsmål. Dere kan stille spørsmål i chatten, og der må jeg bare si med en gang at det kan være at jeg får det med meg, og hvis ikke så kan det være at noen må si noe, eller eventuelt sier i svaret. Dere kan også stille spørsmål ved å bare begynne å prate, unmute og begynne å prate, og så stiller dere bare spørsmål, så tar vi det der og da. Men det vil også være rom for å stille spørsmål etter webinaret, og da tar vi opp av opptaket, sånn at man kan ha en åpen diskusjon på det. Så vi har ca. 45 minutter sammen, og da er det hvis tid, så kjører vi en runde med spørsmål i tillegg. Så jeg har lyst til å se litt på hva er egentlig fasilitering, for der er det mye tanker og meninger rundt. Og en hjelpsom definisjon som vi syns, det er å si at vi hjelper dem å få mest mulig ut av tiden sin sammen. Så vi er da sånn sett et verktøy for at noen andre får mer ut av den tiden som de har sammen. Så det handler ikke om oss, det handler om dem. Hva er det de skal få ut av denne tiden her? Og da er det sånn at det kan være veldig nyttig å ha en nøytral person som har ansvar for prosessen. For deltakerne, de er opptatt av hva er det som foregår med innholdet? Hvordan kan vi snakke om disse tingene? Hvordan kan vi få til de resultatene som vi er ute etter? De er ikke nøytrale, og de skal heller ikke være nøytrale. Men når vi har en person som kan være nøytral og ha fokus på hvordan vi får mest mulig ut i tiden sammen, så kan vi få til mer. Nøytralitet er noe som sånn sett er vanskelig på arbeidsplassen, kan det virke som, fordi at det, ofte så har man en lederrolle, eller man er en deltaker i en fasilitering, eller i et møte, eller en workshop, og dermed så har man ikke den nøytraliteten i utgangspunktet. Og da er jo anbefalingen, første anbefaling, det er å få ut noen utenifra, enten fra et annet team, eller fra andre deler av organisasjonen, som kan fasilitere for oss. Men det kan også da være at vi ikke får det til, eller ikke vi har tid nok til det. Så vi må fasilitere mens vi ikke er nøytrale. Og da er det et lite tips i forhold til at her kan vi allikevel gjøre noe med nøytraliteten. Det vi sier at vi gjør da, det er at vi kontrakterer gjerne. Vi blir enige om hvordan skal vi holde dette her? Hvordan skal vi passe på at nøytraliteten allikevel kan være et verktøy? For eksempel hvis de jeg fasiliterer opplever meg som ikke nøytral, så kan jeg oppfordre dem på forhånd at de sier fra når en av dem føler at det ikke er en nøytral situasjon. Da kan jeg prøve å ta et steg tilbake, kanskje fra innholdet, og være enda mer nøytral og ikke dele så mye. Jeg vet at det er en del som jobber med dette konseptet med å bytte hatter, og det er for så vidt også et verktøy, en form for kontraktering. Men bare vær klar over at det kan være vrient, for det handler om hvordan de oppfatter deg som nøytral, i stedet for hvordan du tenker du er nøytral.
Og da kan man jo komme i en situasjon der det er sånn, ja, som fasilitator så ser jeg at vi har veldig lite tid, men jeg har tid til én til kommentar. Ja. Som deltaker, da, så foreslår jeg sånn og sånn og sånn. Ja, da var det den tiden vi hadde. Da går vi videre. Så vi ender opp med sånn sett å bidra inn til en opplevelse av at vi ikke er nøytrale. Så bruk nøytraliteten, og det å ha en nøytral person kan være nyttig. En annen ting jeg bare vil si om nøytralitet òg, det er at nøytralitet er ikke det samme som å være usynlig fasilitator. Nøytralitet handler om å òg kunne være tydelig og bruke det at man faktisk er nøytral, til å være tydelig på hva er det vi trenger her, og hva er det prosessen egentlig er lagt opp til. Får dere de resultatene dere har, eller dere trenger med den veien dere jobber med nå? Nå er det mye snakking over hverandre. Hvordan fungerer det i forhold til de resultatene dere skal ha til sammen? Så det bruker nøytraliteten sin til å kunne være den strengere rammen som hjelper de å få mer ut av tiden, det er veldig nyttig, og det er lettere når du er nøytral. Husk på òg at du har ansvar for hele rommet. Det betyr at det handler ikke om majoriteten, det handler om hele rommet, sånn at de får noe ut av det sammen. Og det kan òg være en ting som kan utfordre nøytraliteten vår av og til. At vi går med majoriteten, at vi lar oss styre sånn sett av majoriteten, istedenfor at vi tenker helhetlig rommet. Så hva får vi ut av god fasilitering, da? Det ene er jo at man har muligheten til å få tilgang til flere stemmer som er i rommet. Vi får flere ideer ut, sånn at vi har muligheten til å bruke de, og det øker sånn sett sannsynligheten for å få til kreative løsninger eller ideer til en gode beslutninger framover. Så vi ønsker å fasilitere for flere ideer. Men i dette med at vi får flere stemmer ut, så er det òg flere som kommer til å føle seg hørt. Ikke så nødvendigvis alle føler at det er alle enige med dem, men de føler seg hørt. Og når vi føler seg oss hørt, når vi føler oss sett, så er det òg større sannsynlighet at man er villig til å være med og forplikte seg til noe som vi sammen blir enige om. For nå er jeg hørt. Jeg vet at dere har hørt på meg i alle fall, og så har vi sammen fasilitert en beslutning som gjør at vi går framover. Så det er ikke noen garanti, men det er en større sannsynlighet for at man da er villig til å være med på den forpliktelsen. Min påstand er òg at dere får bedre beslutninger som består, når man har en fasilitert prosess. Spesielt hvis man ønsker å bruke mangfoldet, og så har man muligheten til å høre flere stemmer, så får vi de gode samtalene, sånn at vi forstår stadig mer av hva er det vi snakker om. Hva betyr dette for deg? Hva betyr dette for meg? Jeg har et annet perspektiv. Så får vi alt dette her opp, og så, når vi har da hatt den litt lengre samtalen, litt den dypere felles forståelsessamtalen, så er det lettere å si greit. Men da gjør vi disse tingene her, og så holder vi oss til det. Det som ofte skjer når vi prøver å kjøre gjennom et møte uten å ha god fasilitering rundt samtalen om det vi skal beslutte, det er at noen ender opp med å ta litt ledelsen og si ja, men nå må vi bare ha en beslutning pga. tiden, eller noen må bare gjøre noe. Og det som skjer ofte, så ser vi litt lenger ned i veien, det er at dette her kommer opp igjen og opp igjen og opp igjen. Og dette har jeg både sett sjøl mange ganger, og når jeg underviser, syns jeg ofte folk nikker gjenkjennende med at ja, sånn har vi det hos oss. Vi kjører et møte, vi har en beslutning, og så kommer jammen beslutningen opp enda en gang. Og det er de unødvendige endringene, de unødvendige omkampene vi er ute etter å begrense. For noen ganger skjer det jo endringer i samfunnet eller i bedriften som gjør at vi trenger å ta en ny beslutning. Men det er noe annet igjen. Det er de unødvendige omkampene. Så vi fasiliterer for bedre beslutninger, får mer ideer inn, og vi klarer å få det til å være mer at det består. Vi har snakket om dette med å skape felles forståelse. Det bruker vi veldig mye tid på i fasilitering. Hvordan kan vi passe på at vi sammen har en forståelse for hva vi driver med? Og så må vi sjekke inn også det. Hvilken forståelse er det de forskjellige parter har, spesielt i forhold til tingene som da er viktige. Det er viktig å huske på at felles forståelse er ikke det samme som alle er enig. Det betyr bare at vi har en felles forståelse for hvem som er enig og uenig, f.eks. Og det er jo greit.
Det hjelper oss òg. Jeg har vært inne på dette med tydelighet i prosess. Men jeg har lyst til å ta det en gang til i forhold til hva er det vi får ut av dette. Fordi at vi reduserer unødvendig forvirring. Det kan godt være at vi har forvirring i rommet. Kanskje fordi at folk har forskjellige meninger. Den forvirringen ønsker vi å løfte opp og jobbe med for felles forståelse. Men det å ha forvirring i forhold til hva skjer nå, og hvorfor skjedde det, og alle disse tingene her, det er jo ting som vi ønsker å redusere. Så god fasilitering, det hjelper oss å tydelig i prosessen. Vi kan også sånn sett få økt psykologisk trygghet, for vi vet hva som kommer. Vi har muligheten til å fasilitere for psykologisk trygghet i seg selv. Og så har vi også denne irriterende, eller kanskje gode, hjelpsomme fasilitatoren, som vi hele veien kan peke tilbake på. Ja, hva var det egentlig hensikten med dette her var? Hva er det egentlig vi prøver å få til? Hva er det, hvordan gjør det der å gjøre nå, at vi fører oss videre inn mot outcomet? Og det vet jeg som gjennom mye erfaring, at det, selv om noen ganger så føles det litt som en irriterende stemme, så er det veldig hjelpsomt. For disse folkene som skal gjøre disse tingene, de trenger de resultatene. Så det å bare minne dem på dem og holde det rommet òg, kan være nyttig. Det siste jeg har lyst til å trekke fram her med hvorfor driver vi egentlig med fasilitering, det er dette med gruppedynamikken. For fasilitatorer har som regel en god peiling og god erfaring med hvordan de jobber med gruppedynamikken. Hvordan kan vi bruke de naturlige svingningene i et møte? Kanskje det er mye energi i en periode, kanskje er det tid for refleksjon i andre perioder. Det kan også være noe med følelser, der man har mye energi tidlig og har mye gode ideer. Så det er litt frustrasjon som vi da kan se på hvordan kan vi skape enda bedre nye alternativer. Og noen ganger kan det òg være at vi trenger litt tid til å ta inn over oss hva er det som egentlig skjer. Og bruke da de naturlige svingningene. Og så er dette med gruppedynamikk òg som handler om økt engasjement. Hva er det vi kan enkelt og greit hjelpe til med, sånn at det er flere som engasjerer seg og tør å engasjere seg? Disse tingene her, det får vi da ut av god fasilitering. Jeg kommer til å dele etter hvert hvordan er det vi jobber med fasilitering. Men jeg vil ta opp et par viktige tips som jeg tror kan være nyttig, uansett om dere fasiliterer på få måter, holdt jeg på å si, eller om dere gjør det på andre ting. Og de tipsene det begynner med forberedelse. Det er kanskje en av de tingene som jeg ser folk stadig blir overrasket over, at forberedelsestid på fasilitering tar lengre tid enn man skulle tro. Det tar stadig tid. Så sett av god tid. Og det vi gjør i tillegg, det er at vi rett og slett går igjennom det vi kaller for et power statement, for å ha en struktur rundt hvordan skal vi forberede oss. Så det vi begynner med, det er hensikt. Her er det power nedover for de som ikke så den akronymen for øvrig. Men det er purpose. Hva er det hensikten med dette her er? Og det trenger vi for å kunne justere kursen i forhold til at ikke det bare blir noe som er gøy å gjøre. Eller hvis det er bare hensikten er gøy, super. Da vet vi, da styrer vi inn mot det. Så hensikten, hvorfor bruker vi tid og krefter på dette? Outcome er jo, og hva er det vi sitter igjen med etterpå? Hva er egentlig ønsket resultat ifra det arbeidet vi skal gjøre sammen? Og sånn sett så tenker jeg ofte på disse to som de mest sentrale, mest essensielle, og virkelig få landa og være tydelig på. What's in it for them? Hvorfor skal de komme inn, disse deltakerne? Hva er det de får ut av å være der? Det kan være at det er knytta til purpose og outcome, men det er greit å sjekke inn om det. Og det vi gjerne gjør hvis dette her blir definert, det er at når vi presenterer det tilbake igjen, så putter vi det inn på outcome når vi presenterer det i rommet. For det er òg et outcome. Hva er det vi skal få til for dem? Engagement, det handler om hva er det vi forventer av deltakerne, men òg hvordan vi har tenkt å jobbe. Sånn som f.eks. at de kan forberede seg på ting, eller at det er en avtale om hvordan skal vi være sammen her og nå. Hva er det jeg gjør, og hva er det dere gjør? Og hva er det dere gjør sammen når dere skal skape disse resultatene? Så her kan vi se på hvordan kan vi kan fasilitere det. Og så er det viktig å stoppe opp og se hvilke roller har vi i rommet? Hvilke ansvar har vi i rommet? Er det noen som tar beslutninger? Eller tar vi beslutninger sammen? Hvordan tar vi beslutninger sammen?
Er det noen andre utenfor rommet som tar beslutninger? Alle disse tingene her kan være greit å ha tenkt igjennom når man skal fasilitere. For det er klart at hvis du kommer med en type dot voting på en vegg, og så viser det seg nei, det er faktisk han eller hun som tar den beslutningen, så er det greit at hvis det er på forhånd. Ellers så skaper det unødvendig forvirring. Så forberedelse. Bruk tid på det, og ha en struktur. De tre tingene som jeg har lyst til å trekke fram, som man bør følge med på når man er fasilitator, det er energinivået. Har vi et energinivå som krever pauser? Har vi et energinivå som gjør at vi bør fortsette og se om vi klarer å runde av på en fin måte og fange dette inn i handlinger? Men òg det, har vi nok variasjon i fasiliteringen vår, sånn at vi ikke bare bruker opp energien og dør ut? Kan vi bryte opp rommet i flere? Kan vi ha forskjellige typer aktiviteter? Det kan være nyttig å ha tenkt på, men òg å følge med på hvordan er det faktisk rommet er, og reagere på det. Den andre biten er å følge med på, det er kommer alle stemmene fram? Er det noen som har rommet hele tiden? Eller klarer vi skape rommet til alle? Og hvis ikke vi klarer det, hvis det er noe som trenger å gjøres, så går det an igjen å bryte opp i mindre deler, sånn at man får små diskusjoner, og heller ta de tilbake enn et stort rom. Men det kan òg være at man trenger å skape rommet. Holde litt stillhet. Be folk ta et minutt og tenke først, før man svarer. Eller si ja, nå har vi hørt mye fra noen. Kanskje noen andre kan svare på disse tingene, eller begynne denne gangen. Så det passer på at alle stemmene kommer fram, ellers blir det mindre effekt av det mangfoldet som vi prøver å fasilitere for. Og siste tingen som jeg tenker å trekke fram i forhold til at man bør følge med på som fasilitator, det er tiden og outcome. Og de er sammen. Hvordan går det med den tiden vi har? I hvilken grad klarer vi å bevege oss inn mot det målet, det outcomet, som vi har blitt enige om? Og da er det dette med å hjelpe de å strukturere tiden. Så jeg som fasilitator, jeg holder det, jeg passer på at prosessen er der, men det er egentlig deres ansvar på hva de får ut av møtet. Så hvis de trenger å bruke mer tid på noe som du hadde tenkt det skulle være kortere, ja, men da er det å ha den dialogen og så si, ja, her brukes mer tid, det betyr at vi får mindre tid til disse tingene her mot slutten. Og så er det greit da å vite og være fleksibel nok til at man vet hva kan man trekke ut, og hva kan man legge inn, og så ha et alternativt opplegg, spesielt mot slutten, så man vet at det her kan jeg få noe av det samme til, men på kortere tid. Så det kan være veldig greit. Hvis dere i tillegg er ganske dype på hva er hensikten og verdien av forskjellige teknikker, så er det også lettere å plutselig finne på deres egen i et øyeblikk der dere trenger noe som tar kortere tid, eller å skifte ut med noe annet. Så det er en generell godt tips med å forstå verdien og prinsippene bak det dere driver med. Og så er det en som alltid kommer opp, og det er dette med de vanskelige situasjonene. Si for eksempel at det er konflikt mellom to parter. Det er en av de tingene som kanskje kan være vanskelig å fasilitere. Og her er det ganske mye verktøy fra konflikthåndtering, så vi går ikke inn på alt av det her og nå, men søk hvordan kan jeg jobbe med konflikthåndtering. I et av kursene våre så går vi gjennom en modell der vi prøver å skape felles forståelse og empati for begge parter. Den ene får sagt det fra sin område, og den andre da tar oppsummere hva som er blitt sagt, og så bytter de. Bare det i seg selv fasiliterer mer felles forståelse for hva er det faktisk som har skjedd. Og dette er en ganske interessant måte å jobbe med enkel konflikthåndtering på mellom to grupper som står imot hverandre. Andre ting du kan gjøre for å hjelpe selv, altså være det verktøyet, det er i alliansen, når du starter hele fasiliteringen, din allianse med dem kanskje, det er å få på plass jeg-språk. Det jeg ønsker for oss i dag, det er at vi bruker det som jeg kaller jeg-språk. Det vil si at du forteller hvordan du har det, hva du observerer, og du prøver ikke å si hvordan andre tenker eller hva andre føler. Til å begynne med kan det høres litt rart ut å dele det som en allianse. Men når du kommer til en konflikt, så er det lettere som en nøytral fasilitator å si
Så det jeg ønsket, det er at vi bruker dette jeg-språket. Hvordan fungerer det akkurat nå? Ok, kan du prøve igjen med å formulere jeg-språk? Eventuelt så kan du selv også hjelpe dem å omformulere det. Og si det at, ja, så det høres ut for meg som at når de hevte stemmen, så tenkte du at de var sinne. For vi vet jo ikke. Det er jo jeg-språket, sant? Så derfor så hjelper vi med formuleringen. Og så sånn sett kan man også modellere det mer på plass. Du kan også bruke en del speiling for å få forsterket og få fremmet punktene som de prøver å dele med hverandre, men som de kanskje er litt redde for å si rett frem. Så det kan man gjøre hvis man har mellom deler av rommet. Og så er kanskje det vanligste spørsmålet jeg får, det er, men hvordan gjør vi dette her da når vi har enkeltpersoner som bare er vanskelige? Og da er spørsmålet mitt, hvilken type vanskelig snakker vi om her? For vi har forskjellige typer vanskelig når det snakker om enkeltpersoners atferd. Det ene er jo de som prøver å ta over fasiliteringen. Og det som kan være greit da, det er igjen å ha en tydelig allianse på plass. Hva er det du gjør, og hva er det du forventer av de? Men det er også det å kunne tørre å være både tydelig og fleksibel samtidig. Da kan man for eksempel trekke frem, hva er hensikten og ønsket resultat av akkurat det vi gjør her nå? Så det jeg har tenkt, det er at vi gjør disse tingene, og det jeg håper vi får til, det er at vi får sånn og sånn og sånn. Det høres ut som du kanskje ikke er enig i det. Derfor så har åpning til resten. Hva tenker dere andre? Skal vi gjøre endringer på det? Det kan vi gjøre. Det vil ta mer tid. Men da er det disse tingene her alternativet. Så du er både tydelig, men du er fleksibel. For det handler jo ikke om deg. Og hvis du ender opp i den dragkampen med en deltaker, så mister du fort nøytraliteten din. Og så mister du kanskje også fokuset til hva de egentlig holder på med. Det går også an å være helt tydelig på å si, nå tenker jeg at jeg tar ansvar for prosessen. Kom gjerne med innspill, men så tar jeg og holder det. Og så si fra hvis ikke dette fungerer for dere. Så du har den dialogen med dem, men husk på at du må holde den og kunne være tydelig. Hvis du blir trigget av sånne ting, så er det viktig å puste med magen, finne ut av hvordan kommer jeg tilbake igjen, og hvis ikke så blir du dratt inn i en prosess der. Du kan også bruke gruppen, sånn som jeg nevnte, med at du hører med, ja, hva tenker dere? Hvordan er dette her? Hvis det er utfordring på psykologisk trygghet, så kan det være igjen greit å bruke dette jeg-språket, og omformulere, sånn som vi nevnte i sted. Du kan også gi tilbakemelding, men da må du holde det med SPI og den type ting. Så er dette med folk som er vanskelige på innhold. For eksempel så er det noen som tar mye plass. Da kan vi bruke litt av det som vi var inne på i sted. Ja, her er det mye engasjement fra noen. La oss se om vi får plass til flere stemmer. Du kan også bruke det å ta runden rundt, slik at alle får litt tid til å prate, eller igjen bryte opp og samle igjen sammen igjen. Eller enkle spørsmål som, ja, la oss høre nå fra noen som ikke har sagt så mye enda. Men husk på at du må bruke dette i stedet for, tror jeg, å begynne å si, nå snakker du fryktelig mye. Da single out noen, og da ender vi opp med potensielt å redusere ønsker om å dele. Motsatt så er dette med introverte folk som ikke sier så mye. Så det er viktig å gi dem et rom å tenke i før de svarer. For eksempel å si, ja, så før dere nå begynner diskusjonen, så har dere 2 minutter til å reflektere litt. Alle har muligheten til å reflektere, både ekstroverte og introverte. Du kan ta runden, og så kan du også øve deg selv på å holde stillhet, sånn at du modellerer det for andre. Pass på at ikke det ikke er du som fyller det rommet når du blir stille. Sånn at du også gir plass til disse folkene. En av de tingene som jeg også liker veldig godt når det handler om dette med enkeltpersoner, og dette kan også være en større gruppe, det er jo når du sitter i en fasilitering der du opplever at her er det lite engasjement og ansvarlighet. Og der er det igjen viktig å ha muligheten til å peke på hva er det dere har tenkt å få ut. Det å gjøre en check-in sånn at de har brukt stemmen sin og begynt å engasjere seg litt, kan være greit. Men det kan også være det å knytte dette opp til hva er det de ønsker å få ut av dette, og hvordan kan de gjøre noe for å påvirke dette selv. Da skal jeg vise en teknikk som jeg skal fortelle om en teknikk når jeg går gjennom strukturen som vi bruker.
Når det gjelder online tips, så er det veldig mye å si om det. Og den hovedbiten der er, vurdere om ikke det går an å gjøre mye tilsvarende online som i fysisk, men bruk mer tid, ting tar mer tid, og også bruk gode verktøy som gir deg muligheten til å ha flipcharts i rommet og er tilgjengelig for dem. For eksempel Miro eller Mural eller sånne type verktøy. Det kan være nyttig å ha. Så hva er det vi gjør? Vi begynner med å definere denne her. Og etter det, så bruker vi denne her, power statementene, sammen med kunden, til å rett og slett forberede oss. Vi liker å tenke at vi har en fasiliteringsløkke, og da er det egentlig prep eller forberedelse som vi begynner med. Og der handler det om, det gjør vi helt konkret. Vi har et møte med kunden, eller de som skal ha fasiliteringen, og så spør vi, hva prøver dere å få ut av dette her? Hva er hensikten med dette her? Hva er deltakerne skal ut av det? Og så kan vi snakke diskusjoner hvis det er viktige ting i forhold til engasjement og inspirasjon, for eksempel, eller roller. Så har vi power statementen. Vi går tilbake igjen, vi lager en skisse for hvordan flyten kan være, kanskje til og med lage hele agendaen. Og så går vi tilbake til kunden, og så viser vi dette her. Og da, det vi viser da, det er, dette er det vi har forstått av power. Purpose og outcome. Stemmer dette? Prøv å lande ordlyden. Ikke bare sånn generelt, men prøv å lande ordlyden, for det er greit å kunne henge opp i klasserommet eller i rommet etterpå. Så etter man har gått gjennom og sett om det er noen endringer, så gå igjen overordnet agendaen, men ikke gå inn i detaljer, for det er du som er fasilitator. Du kjenner detaljene, du vet hvordan dette kan spille ut. Så ellers får du mye samtaler om hva er detaljene her. Så overordnet agenda og flyt. Og så eventuelt andre justeringer. Pass på at du har de samme beslutningstakerne i oppstarten og i det andre møtet etter du har lagt noe. Og hvis det varierer, så blir det bare nye ting som dukker opp. Og tilsvarende hvis det er mange, for det har jeg jo gjort en del ganger, at det er mange som har lyst til å være med i disse møtene for oppstart, så må du være forberedt på at du må kanskje fasilitere og coache den gjengen som du har foran deg, til og med i oppstartsmøtet. For det kan være mye meninger. Det viktigste å lande, det er purpose og outcome, hvis du sitter med liten tid. Når vi da har kjørt prep, så starter vi møtet den dagen det starter. Og da åpner vi, open, klarte jeg å skrive. Og det vi åpner med, det er en velkommen. Og der i hele velkommen-biten, så har vi muligheten til å legge på det krydderet som vi tror trenger. Trenger vi refleksjon? Eller trenger vi engasjement og ha det virkelig gøy? Da er det der du legger på en del krydder fra deg. Som regel så får vi spørsmål om at det skal være inspirerende. Og da må det være litt fart, da må det være litt gøy. Da må man tørre å være litt og by på seg selv. Jeg liker å kjøre en check-in, sånn at alle har pratet og lettere engasjere seg, så gir det litt trygghet. Så går vi egentlig over i det som da jeg kaller for kontraktering, eller som vi kaller for kontraktering i coaching-språket. Og det blir igjen på purpose og outcome, og what's in it for them. Skriv det opp. Ha det på en flipchart, og heng det på veggen. Og da kan vi gå og peke på det igjen. Da er det veldig tydelig at det er her vi er for. Det er ikke noe tvil om hva vi driver med. Det er en av grunnene til at vi liker flipcharts, eventuelt mural eller tilsvarende. Så heng det opp og få det fram. Når vi har gjort dette her, og legg merke til det her også, oppleves litt gøy og inspirerende. Dette er jo W-en hos dere. Når vi har det på plass, så må vi begynne å kontraktere egentlig på, ja, først er det agendaen. Gå gjennom agendaen, og så se, ok, passer agendaen med det dere egentlig prøver å få til? Og så er det dette tipset som jeg sa i forhold til dette egne målansvarlighet. Det er mange måter å fasilitere dette med, men hva har dere lyst til å få ut av i dag? Sånn, dere kan skrive post-it til å henge det opp på en flipchart, sånn at alle ser hva alle har tenkt. En annen måte jeg gjør, som jeg kom i en situasjon der det var veldig lite engasjement, og til og med motstand om å være i det møtet, et litt lengre møte, det var at jeg sa, greit, for det første så har dere passprotokoll.
Det betyr at ingen trenger være her hvis ikke de vil. Da var det en som gikk. Og han hadde noe viktig som brant, som han måtte ta. Så sa jeg, dere er her igjen. Ta nå 30 sekunder og så skriv ned. Hva er det dere tror dere får ut av dette møtet? Og da var det mange som var ja, Og så spør jeg neste spørsmål. Hva ønsker dere virkelig å få ut av dette møtet? Og da var det flere som sa, ja, ok, ja, ja vel. Så begynte de å skrive ned. Og så er siste spørsmålet. Hva trenger du for at det du tror du får ut av møtet, nærmer seg det som du ønsker å få ut? Og da ser du at folk begynner å ta litt ansvar for, oi, jeg kan faktisk påvirke dette. Så jeg trenger ikke si, nå må dere ta ansvar for å få outcome. Jeg kan fasilitere oppmerksomhet på hva er det dere faktisk ønsker, og hva ansvar har du tenkt å ta for dette her? Dette er et naturlig tidspunkt å komme inn i alliansen, og vi er fortsatt i Open. Alliansen, workshop-alliansen, er for de. Det kan være 5 minutter, det kan være 30 minutter, her er det mange måter å fasilitere det på. Men det å ha en allianse mellom de, hvordan har dere tenkt å oppføre dere mot hverandre? Hva skal dere gjøre hvis det blir konflikter? Hvordan skal dere ta beslutninger? Og hvordan har dere tenkt å holde dere selv ansvarlige for å leve opp til denne alliansen, denne teamkontrakten som dere nå har valgt på denne workshopen? Hvis dere har liten tid, så pleier, eller hvis jeg har liten tid, pleier jeg å ha et par forhåndsutfylte ting, som for eksempel at jeg ønsker at vi skal bruke jeg-språk, og at jeg ønsker at folk skal si fra om det er noe de trenger. Og så stiller jeg spørsmålet, ja, og hva mer trenger dere for at dere får mest mulig ut av tiden sammen? Og så kommer det kanskje en eller to ting, jeg skriver det ned, og så går vi videre 5 minutter. Men likevel så har vi begynt den samtalen. Så skriv det gjerne opp, og heng det på veggen, sånn at det er tilgjengelig til alle. Så kommer vi egentlig til å gjøre selve jobben. Og der har vi ofte en divergering, så har vi en liten fase der ting føles litt sånn vrient, der felles forståelse skaper, og så har vi en eller annen form for konvergering, der vi prøver å finne ut av, ok, men hva skal vi faktisk gjøre? Hva ender vi opp med? Vi filtrerer bort ting og prøver å ta en beslutning. I veldig mange fasiliteringer så handler det også om, mot slutten av denne fasen, å finne faktiske handlinger å gjøre. Og der er det igjen et lite tips i forhold til hva hvis dere har dårlig tid. For dette med å bli enige om hva vi skal gjøre, det kan være vrient. Så et triks jeg bruker der av og til, det er at hvis vi har en felles hensikt og outcome som vi allerede vet, vi forstår hverandre, vi har brukt tiden på å skape felles forståelse, så sier jeg, ja, bruk nå 5 minutter. Hver og en for dere selv. Og skriv, hva har du lyst til å gjøre? For deg selv, hva er dine egne handlinger? Ikke hva du synes andre skulle gjort, men hva du tenkte å gjøre. Kanskje er det å invitere noen til å gjøre noe. Dette er 5 minutter, så folk har da kanskje 5 minutter til, noen ganger 10 minutter, til å da bare ha en samtale med de i rommet om hva det er jeg lyst til å gjøre. Og kan du være med på dette her? Så vi begynner å skape noen sånne koordineringer allerede. Det handler ikke om å kjøre all samarbeidet der, det handler om å koordinere innsatsen. Når skal vi begynne å snakke om det mer? Spesielt hvis det er noen sentrale personer, så trenger du å si, bruk tiden til å koordinere når skal vi prates, i stedet for å løse problemet nå. Og så liker jeg da tid til litt grann deling etterpå, og da avhengig av størrelsen på gruppen og hvor mye tid vi har, så kan vi da bruke 10-15 minutter bare til å spille tilbake igjen hvilke eksempler har vi på ting vi har lyst til å gjøre, sånn at vi får en større forståelse for det. Og dette fungerer også veldig bra når vi fasiliterer på kryss og tvers av organisasjonen, uten at de har et felles lederledd, for eksempel. Og da må de faktisk ta egne initiativer i tillegg. Så dette er en liten sånn fallback jeg har, hvis ikke det andre handlingsaksjonsfasiliteringen gjør. Når vi da har fått gjort arbeidet, så må dere få være så snill og bruke tid på å lukke møtet. Selv om det bare er litt. Ikke la dere friste til å la møtet gå til beslutning helt til siste biten. La det være litt tid på slutten der. Bruk den tiden til å oppsummere prosessen av hva har vi gjort.
Vi starta her, så skjedde det en del ting her, og så nå er vi her. Sant det? Hjelp de å se hva prosess de har vært igjennom. Hjelp de å lukke dette ned. Ikke gå i alle detaljene av hva som har skjedd, men få med overordna prosessen på hva er det som har foregått. Det kan være at du gjør, det kan være at du fasiliterer en samtale, avhengig av tiden på det. Så er det lurt å sette av tid til feedback, om det så igjen er bare noen minutter. Vi bruker en enkel variant av og til når vi har lite tid til dette, som vi kaller for wow og how about. Og det er så enkelt at vi bare rett og slett skriver eller har skilt med oss der vi har wow, dette likte jeg veldig godt. How about? Dette var ikke så bra. Kanskje vi kan gjøre noe annet en annen gang. Eller pluss og minus, eller hva nå vi vil. Da vil alle kunne se hva som dukker opp. Og så er det to fordeler med det. Du kan gjøre det bedre neste gang. Men de som gruppe vil jo òg få med seg ja, dette fungerer bra for oss. Og dette fungerte ikke så bra for oss. Hva kan vi gjøre neste gang vi ber om fasilitering for å passe på at vi får ting stadig til? Så feedbacken er både for deg og for gruppen du fasiliterer. Så hvis det er bare skriftlig feedback som du analyserer seinere, så er det mindre verdi å få. Det siste jeg gjør, det er at jeg kjører en checkout. Og det trenger ikke være mye, du kan gi dem litt tid. Men vær klar over at hvis du klarer å lage litt rom for dem, så får de både avslutta møtet emosjonelt for seg selv, spesielt hvis det har vært høy temperatur. Veldig bra. Både engasjement, men òg hvis det har vært mer sure miner. Fint å få lukka det på en emosjonell god måte. Men òg det er så ofte det kommer gode innsikter fra checkouten. Noen som har sittet og marinert i et eller annet, og så deler de noe som er virkelig verdifullt for resten av gruppen. Så skap litt rom for dette. Det siste da som er i forhold til selve fasiliteringsløkken som vi går gjennom når vi holder kurs, det er follow-up. Der er det noe å gjøre både for fasilitator, men òg for deltakerne. Og det går jo òg an å avtale på forhånd hvem gjør hva. Kanskje skal man dele noen bilder, kanskje skal man passe på at det er noen som har en oppsummering klart i tekstlig form. Alle disse tingene. Men det kan òg være lurt å tenke igjennom hvem gjør det. Og det blir man uenig i roller og ansvar. Så det var hvordan gjør vi det? Det var litt om hvorfor driver vi med fasilitering, og hva får vi egentlig ut av disse tingene? For oss er det jo veldig sentrale ting som vi brenner for. Og så håper jeg at det var inspirerende og jeg fikk gode tips. Så da gjenstår det å si tusen takk for at du kom. Vi kjører webinarer ca. én gang i måneden. Og det betyr at neste webinar det er da torsdag 17. oktober. Da kommer Simon Powers, som er da grunnleggeren av Adventure the Agile. Sånn, det blir det da man drar på engelsk. Neste fasiliteringskurs vi har, det er i slutten av neste uke i Stavanger. For de som har lyst til å være med på det. Eller så har vi òg et i Oslo i desember. Og så er det jo òg mulig å avtale en prat med oss for å få noe inne hos dere. Da tenker jeg vi avslutter opptaket. Og så for de som ønsker å stille spørsmål, heng gjerne igjen, så har vi en dialog om fasilitering. Og for de som ikke har tenkt å være med på det, så ønsker jeg god dag videre, og takk for oss.